presentere skalldyrkniven. Det er et unikt verktøy du kan bruke til alt som heter skalldyr. Den er produsert i Kina, og den er blitt presset ut av syrefast stål. Og det unike med denne, du har en skje i enden her, og en knekker her, og så har du en sag her med en kniv og en gaffel i enden. Der tar vi ut paven. Det viktigste er når du renser fotstøvet. Du holder det sånn. Begynner med den bakerste beinet, brekker av, passer på å få ut den jekselen som står her. Hvis det mangler et bein, så må vi være litt tannleger og få ut den jekselen. Nå bruker en saver. Saver det over der. Gjennom her. Sånn så ligger maten helt vanlig her, som er mye av den beste som er. Ta en litt tid, så blir det helt rent. Sånn, så kan du trakke dette ned i den andre massen. Så den kniven, gaffelen, eller skjeer inn rundt sånn. Får du ut og blander dette godt med. Ta den. Se nøye, så her er det svageste punktet på kava. Bare litt der, så har du den ut. Sånn.